Klar for tur. Her har vi vært før, Peder. Har det. Så håper jeg at det blir en litt bedre... Altså ikke det var så mye feil. Ja, ikke sant. Da tror jeg vi er ganske klare, så bare låse her. Første lille pause. Det er nice. Så blir det opp til der vi kan se havet etterpå. Lykke til. Nå er vi på 181 meters høyde. TV-rykk for å filme siste delen her. Det er bra. Nice. Her borte har vi toppen. Tåka ligger der. Vi får håpe den ikke kommer hit. Kommer vi opp derfra. Greit å gå. Liten stein. Nydelig, Thomas. Her var det rimelig fet utsikt nå. Ligger tåka. Det har gått i 2 timer, 671 høydemeter. Litt klyving. Det er helt nydelig. Den andre oppi der. Vei ned. Taket. Men det går ganske greit å gå der. Skal vi fyre opp dronen. Yes. Ferdig med droneflyvinga. Kom til oss et godt stykke høyere opp. Koser deg på veggen? Ja. Nydelig. Det er noe helt greit her oppe. Må jeg si. Nå er vi på siste toppstøt her. Der er vi veggen bak der. Så det var opp her. Deilig. Nydelig. Kallen 943 meter over havet. Se om det stemmer klokka. Den er litt opp. 886. 3 timer og 8 minutter med pauser og droneflyving.
Det er kult tak, ja. Det ligger jo heldigvis som noen lag da. Vi er på toppen, koser oss, tar litt bilder. Så blir det bare på vei ned, så tror jeg vi rett og slett sier takk for oss, Vågakallen. Og takk for oss vlogg. Kan følge gutta på Instagram. Link i beskrivelsen. Så ses vi på neste tur. Peace! Se på vei ned. Tok vi øversiden av taket. Ja, Peder. Det var fikk utfordret litt ekstra. Møtte vi noen andre på vei opp. Den er nå. Vært ute i 4,5 timer. Klokka er snart nachspiel på Vågakallen.